Og velkommen til en ny vlogg på kanalen min. Jeg tenkte å dra opp til Nordic Screen nå for å møte Bettina, The Reaper og Hjortesen. De kommer rundt klokken 12, så da tenkte jeg å ta bussen. Så dere får være med på det. Så det blir gøy. Ja, da er vi på vei. Jeg må jo ta og kjøpe bussbillett. Fordi hvis ikke kan man få bot, og det ønsker ikke jeg når jeg... Ja, skal ta bussen, så la oss gå inn på rute. Nå var det ekstremt stygt lys. Nå blir det litt mørkt, men det går greit, for jeg kommer opp i sollysen etterpå. Så jeg tenker at jeg skal ta og kjøpe en 24-times billett. Det koster jo 90 kroner da. Det er ganske mye penger. Så hvis man tror, det er derfor jeg står på min 9-bot, for det er 90 kroner. For hver gang du skal bruke en del. Så det blir bra. Se der, kommer naboen nå. Det er ikke tilfellig, det er nabo som jeg alltid, eller det er sånn der agent, vet du. Hemmelig agent, vet du. Faktisk, hver gang jeg drar ut, om det er med hunden eller om jeg bare drar ut, og så kommer naboen. Altså, det er naboen, han kommer alltid når jeg er ute. Uansett hva. Sånn som nå, han kommer ut. I går, han kom. Da blir det sånn at han sier at jeg prøver å overvåke han, for det er ikke tilfeldig, sier han. Men veldig gøy, han er veldig hyggelig. Så jeg har kommet meg til bussholdeplassen nå. Så vi får håpe på bussen egentlig rett rundt hjørnet. Vi kan jo lite godt ta til pokestopper. Det er jo sånn pokestopper, skjønner du. Man kan ikke gå en dag uten å ha opp Pokémon-appen, ikke sant? Å, men det hele tatt får låda inn. Der er, vet du! Her, du! Skal du se her? Se der, der har man en Pokestop. Jeg vet ikke om dere ser det så veldig godt. Det er en Pokestop, i hvert fall, der. Så jeg tenker ta og gadre den mens vi venter på bussen. Da fikk vi 3 Pokéball! Da bare venter vi til bussen, fordi jeg tror bussen kommer snart. Så vi ser, klokken er 10:48. Og det er mandag 10:52. Til Nydal da, og så må jeg spille litt Pokémon på veien, ikke sant? Og det spawnet en Rhydon i 1558. Det er første gang jeg har sett at jeg kan fange en sånn. Jeg vet det er mulig, men det er ganske morsomt at det dukket opp hos meg på Nydalen. Så må vi prøve å få tak i denne her da, for denne her er veldig viktig å få tak i. Kom igjen da, vær så stille, få den da, jeg vil ha den. Kom igjen, 1, 2, 3. Åh, endelig. Det blir gøy. Jeg er ikke så veldig langt av Nordic Screen, så la oss fortsette å komme seg fram til kontoret. Jeg får ikke gått så mye lenger, da klekkes jo 5 km egget mitt, da. Det må jeg få med, ikke sant? Jeg tror det er 5 km egg. Nei, det er 2 km egg. Jeg bare tullet. Det var 2 km egg. En Rattata. Det er litt kjedelig for Rattata, da. Men det er greit. Vi kan ta og aktivere en nok gang. En ny 2 km egg. Yes. Sånn der. Da har man kommet frem til Nordic Screen, eller et hakk nærmere. Og forhåpentligvis så er jeg sånn delvis i fokus, jeg er litt usikker. Men da er det å vente på Hjortesen. Og Bettina og The Reaper, de er på vei. Så jeg tenkte å bare gå inn på Nordic Screen, kjøpe meg en brus, og ja, rett og slett slappe litt av. Og så forhåpentligvis så kommer de etter kort tid. Så det vil se når de kommer. Så da tar vi et klipp til at de dukker opp. Pop, pop. Ok, de har kommet. Her har vi jo... Hvordan står det til? Går det bra med deg? Ja.
Velkommen til ikke bygda, men storebyen. Bygda, ja det var. Oi, nå blir det litt personal her altså. Oi. Er det hook? Ja, det er hook. Jeg tror jeg skal si det på folk i kassen. Nei, ikke det. Det blir med. Jeg føler at det er litt nærme meg. Det er jo ikke så nærme. Se her da. Jeg pleier å blogge sånn, ja. Det blir jo det, men når du har i spørsmålskampen, det blir litt... Ja, men vi må jo ikke glemme en annen som er viktig også. Han står litt langt unna, han da. Hallo! Må det gå med deg, Reaper? Det går bra her. Så hva er planen i dag da? Nei, godt spørsmål. Hva sa Abed din da? Det var klein da. Ja, det var... Så... Ikke vær så... Nei, det var ikke vær så cringe det da. Her må man prate sammen på vloggen igjen. Var du vant, til kamera? Ja, vet, jo, vi venter jo på Mr. Queen, som jeg kaller han. Men hvor skal han komme her? Jeg skal gå på kontoret. Jeg tror han skal bedre komme hit. Altså, jeg er ikke her for å se. Jeg vet da, Søren. Jeg tipper at vi klipper over til at vi vet hva man egentlig snakker om og hva man skal gjøre. Nei. Ja, da har vi kommet oss ned til byen da, Jotrusen. Ja, jeg vlogger din vlogg. Du vlogger min vlogg, og du, jeg vlogger din vlogg. Ja. Fristen var stjerlig kamera til denne lastikken. Du har jo bedre, bedre kvalitet og bedre lyd og alt. Ja, jeg vet det, men jeg har ikke råd til å betale så mye for et kamera enda. Jeg sa at du hadde bedre, sa jeg. Jeg? Ja, jeg sa ikke at jeg hadde, jeg sa at du hadde bedre. Men du har jo speilfacekamera. Jo, jo. Nei, men det, tingen er jo at man kan gjøre det like bra med mobiltelefon. Ja, det er greit nok det. Ja. Så det er tingen. Det stemmer. Jeg vet, ikke, jeg vet ikke hvorfor du ikke er i fokus, men det er fordi... Kamera liker meg ikke, for det sa du også. Jeg liker meg ikke. They don't like me. Det var veldig mørkt det var nå. Ja, det er sånn er det. Så hva er planene, tror du? Nei, vi skal jo møte Tobi etter hvert. Tobi kommer klokken 4. Ja, men da skal du, som du sa til meg, stikke tilbake igjen. Eller? Ja, jeg skal begynne å stikke rundt der, fordi jeg skal spise litt middag og sånt. Jeg tror jeg er plan, og så tror jeg man kanskje kan på date med de her folkene her. Det blir gøy. Vi skal se om jeg får det med. Kanskje jeg får noen flere, hvem vet. Ja, for vi er jo med disse her også, som går her, som er usosiale akkurat nå for tiden. Disse her? Ja, du har ikke spett da! Ja! Hei! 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 Jeg gjorde masse rart her. Hei! Kom an, Mario. Hvordan går det? Skal du si noe? Du snakker jo til seerne, ikke meg da. Hva skal jeg si til seerne dine? Hei, jeg er min søtta. Jeg skal begynne å synge. Er det syng? Nei. Jeg skal bare komme. Hei! Neida. Hei! Hei! Vi har jo møtt Devil. Hva skal jeg kalle han? Hey. Derek Queen. Hvordan går det? Det var bra det, vet du. Hvordan var turen helt ned til Oslo? Det var bra det. Hørte på musikk på mens jeg kjørte. Hvor lenge blir du? Så lenge, tenker jeg her. Det. Nice. Hallo i sugen. Hallo. Fortell hva du legger ut på YouTube-kanalen din. Oi, hva jeg legger ut på YouTube-kanalen? Stort sett spilling. Spilling uten snakking. Spilling og stream. Det er nice. Håper å bli med. Det håper jeg også. Ja. Si noe mer da. Nei. Si noe mer. Jo, du må si noe mer. Si noe mer. Hvis bare stjeler kameraet til Kasper og går sånn og vlogger selv. Nei, jeg får ikke lov. Jeg er redd for kameraet. Da er det hamburgertid, og jeg hørte at du fikk noe feil. Hun la meg med is, så klart. Som alltid. Fikk du is? Ja, og du fikk... Jeg fikk ikke. Jeg har din, du har min. Nei, du har fått noe. Hva heter det når du spiser rå kylling? Den der salmonella, ja. Var det for å drikke fra din? Hvordan var pomfrien din da? Den var litt slapp, altså. Men... Min er stiv. Du er en koffert. Min er veldig stiv. Å, herregud. Så denne vloggen her blir en 18+, altså. Står i tittelen 18+. Men jeg liker at du så mye på bilen. Problem. Ja, Tobi. Du har klart å rote deg bort hit igjen. Ja, jeg roter meg et, så fort potteren sier følelse, egentlig. Følelse? Følelse! Gittesen! Hva skal jeg gjøre når jeg skal stjele kameraet ditt? Nå må du kunne fokus og sånt, da. Wow! Det er såpass, ja. Hvor da? Sånn. Damn! Du har ordentlig kamera, Kasper. Så gå og vlogge litt der selv. Skal jeg gå? Skal jeg bare gå og sånn her? Husk å passe på deg fokus. Jeg mener det er fokus nå. Ok, det er bra. Ja, jeg mener det. Miss Betta, hei. Hvordan går det? Det går nydelig. Du bare ligger der? Ja, trøtt. Kasper, det er kameraet ditt, altså. How you doing, mate? Hallo. Jeg ser ikke en ditt, men... Hei, allikevel. Hei, allikevel. Og du, hva? Hvor er det den karen? Nei, det er ikke meg. Det er ikke mitt kamera.
Det er Kaspis, kan ikke snakke engang. Tobi! Nei, herregud, jeg kan ikke se. Det er så sykt lyst. Ja, jeg vet, jeg for vit til å... Jeg vet ikke hvordan man styrer kameraet ditt. Jeg tar med... Skal jeg bare... Takk. Bli med da, Tobi. Skal vi gå på tur? Jeg kan. Ja, velkommen til Potteren-vlogg. I dag skal vi... Potteren-vlogg? I dag skal vi snike oss inn på Splay-kontoret og... Nei, det skal vi ikke. Nei, vi skal vel si hei til henne. Hvordan har du? Jeg må kjøpe drikke. Ja, må du det? Ja, jeg skal drikke. Åja, så det er en pott igjen. Det er en pott igjen! Ja, ja, ja. Nå skal vi på tur og kjøpe, drikke på Narvesen. Fordi jeg er tørst. Det er rart du ikke vlogger dette selv. Ja, men det er Kasper sitt materiale også. Han kan bli shit, vet du. Jeg kan ikke bli shit. Ah, ja, du er sånn, ja. Ja, ja, ja. Må gjøre det, vet du. Potteren junior. Potteren junior? Er du Potteren junior, eller? Eller er jeg det? Jeg vet ikke. Du kan velge. Jeg vil være begge deler hvis jeg kan. Ok, da er det begge deler, så jeg har fått deg junior. Filming, men det er ikke så lett når du har sløsj i hånda, og skal ha bankkortet, og skal betale, og ja. Det er veldig spennende. Ja. Hva er din kommentar, Bettina? Til hva da? Til å ikke vite helt enda hva du har filmet. Å gud, det blir spennende, du. Det blir spennende. Så jeg gjør bare slik, så tenkte jeg at nå er det Bettina sin tur å prøve. Nei! Nei! Nei, nei, jeg vil ikke. Jeg sitter veldig godt her. Nei. Det vil ta en rundtur. Nei, det er det jeg spør. Nei, jeg spør deg. Jeg spør deg. Nei, han spør deg, så da... Ja, men jeg rykker meg. Jeg sitter her. Ja, du har en levende tripod nå, så jeg holder for deg. Da kan du vlogge. Ja, hva skal jeg si da? Det er din intro-vlogg, så vær så god. Nei, jeg skal ikke ha noen vlogg. Jeg vlogger ikke. Dette er grunnen til at jeg ikke vlogger, for jeg synes det er dritskjent. Jeg synes det er dritskjent. Da har vi vært og slappet av. Tobi har jo kommet, og Hjortesen er... Hippie! Hvor vanlig så vlogger jeg når du vlogger? Ja, jeg var ikke hyper av, men du... Han vlogger alltid når jeg vlogger. Jeg tror de skal opp til en Nordic Screen. Jeg vet ikke om du skal være med inn på Nordic Screen, jeg. Jeg drar med hun inn uansett. Ja, hun har... Det er ikke farlig så mange der nå! Har tusen ikke noen valg, da. Ja, jeg poster ganske mange linker nå. Du må jo sjekke ut Miss Betta, og ikke glem å også sjekke ut The Reaper. Klarer vi å få han her opp i 200, så hadde det vært kult. Og så ikke glem å like videoen hans, for det er 200 subscriber, det håper jeg vi klarer. Klarer vi det? Klarer vi linselyst det? Fra bussen, og det har vært en fin dag. Jeg er litt sliten nå, så det blir å komme hjem og slappe av. Men ikke glem å sjekke ut Miss Betta. Tobi er der. Sjekk ut også The Reaper. Det var veldig koselig, og klarer vi å få Reaper opp i 200, så har det vært gøy. Jeg nevnte det også litt tidlig, så uansett, hvis du likte videoen, ta og like videoen, eller hashtag som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe du lurer på, og ja, har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi det setter stor pris på, så snakkes vi.